Så på oppgave B nå, så skal vi finne rammer rundt dette området hvor vi har lov til å produsere. Vi har jo nå tre føringer som begrenser hvilke verdier vi kan ha for X1 og X2. Og det vi ønsker å få er å omrisse av dette området i X1 og X2-planet for å finne, kall det, rammer som vi får lov å leke oss med X1 og X2-verdiene, så må vi sette likhet her, for det er da vi er ute på kantene av området. Og deretter så må vi prøve å skrive dem på linjeform. Og det er nettopp det vi skal gjøre i oppgave B her, hvor vi da skal vise at X2-variabelen kan skrives som en linjær sammenheng av X1-variabelen. Og det gjelder for alle tre her. Så la oss se hvordan vi viser dette. Så oppgave I. Så utgangspunktet vårt er jo da den føringen her. 4x1 pluss 4x2. Og husk at nå har vi satt likhet, for vi tenker at vi er på kanten av området vårt. Og det er like 80. Så setter vi da 4x1 over, så får vi da 4x2 er like 80 minus 4x1. Og deretter så deler vi på 4 her, for å få x2 alene. Så får vi x2 er like 80 delt på 4, men det er 20. Og så får vi 4 delt på 4 som er 1, dermed så får vi x1. Så da har vi fått vist den første. Tilsvarende for neste. Utgangspunktet vårt er 3x1 pluss 6x1. Og det skal være lik 120. Vi gjør akkurat det samme, flytter 3x1 over. Vent litt, her skal vi ha x2. Flytter 3x1 over, så sitter vi med 6x2, lik 120 minus 3x1. Og så deler vi på 6. Og da får vi x2 er lik 120 delt på 6, som er 20. Minus 3 delt på 6, som er en halv x1. Tilsvarende for oppgave 3. Da har vi x1 pluss 2x2. Skal da være lik 50. Sett x1 over, så får vi 2x2 er lik 50 minus x1. Så deler vi på 2, så får vi x2 er lik 50 delt på 2, som er 25. Minus en halv x1. Og da har vi vist det for alle disse føringene.